Ok, jeg tenkte jeg skulle gå gjennom den programmeringen som var for labyrint. Det første vi skulle gjøre, det var jo å fjerne katta. Det kan man gjøre ved å trykke på saksa her oppe. Trykk på den, trykk på saksa. Katta, så blir katta bort. Skal vi sette inn en ny figur fra biblioteket. Og det er jo et dyr, en bilde her. Tror jeg det var vi skal. Så da har vi gjort det. Billa skulle få navnet utforsker. Da trykker du på den i-en som du ser her. Da ser du at du kan skifte navn på den og gjøre en del andre ting der. Utforsker. Så er navnet på billa. Så du ser at det står utforsker under den som navn. Så skal vi begynne å legge inn kode for å styre denne billa. Og det finner du vel på styring her. Nei, først må vi ta hendelser. Når, og så står det mellomrom her, trykkes. Så jeg trekker ut den der, og da kan vi ta pil opp først. Når pil opp trykkes, da skal han peker oppover, så vi må gå på utseende, nei, klar i bevegelse. Pek i retning, så ser du at det står 90 her, det er 90 grader. Hvis du drar ut den nå, så ser du at det er sånn stikkord bak, og her skal det være opp. Og etter det skal han gå, ikke 10 steg, men 5 steg. Så her inne står det 10. Og hvis du trykker inn i der, så kan du bare skrive 5 steg. Så når pil opp trykkes, så skal han peke i retning opp, og så skal han gå 5 steg. Så skal vi gjøre det samme for de andre retningene. Det finnes en snarvei for å gjøre sånne ting som er nesten likedan her. Du kan kopiere del av skriptet med denne stempelet her. Så lag kopi, og hvis jeg trykker på det brune her, ser du at det er to kopier av det her. Og nå er det da hva som skjer når vi trykker pil ned. Jo, da skal han peke ned og gå 5 steg. Du kan fortsette å kopiere. Kopier den. Når pil høyre trykkes, så skal han peke i retning høyre og gå 5 steg. Og da har vi bare en bevegelse igjen. Når pil venstre trykkes, så skal han peke i retning venstre og gå 5 steg. Og da kan man sjekke om det her virker. Så jeg bruker piltastene på tastaturet for å styre denne billen. Jeg drar den bare hit opp først. Nå prøver jeg med tastaturet. Ja, han snur seg oppover. Han snur seg helt trygt. Dette ser greit ut. Ser du at han kan ikke gå ut av skjermen. Der. Da har vi fått til å bevege den.